chop my hand. Norge er kjent for sine mange og store skogområder. Disse preges ofte av skyhøye grantrær og annen type skog. Men hvorfor har vi egentlig blitt tildelt denne type skog, og ikke den samme som vi har i resten av Europa? Dette skal vi finne ut i dag. Seksjonsprosessen er godt i gang i dette området. Myren har begynt å ta over for innsjøen, og senere vil dette bli jord hvor det kan vokse busker og trær. Hogstfelt skaper ofte nye primærsamfunn. Her ser vi da blåbærling, som er en typisk primærart. Dette er da et tegn på at vi går ut av primærfasen og inn i konsolideringsfasen. Vi merker at det er en lav pH-verdi i innsjøen, fordi innsjøen er i ferd med å gå over til et myrområde. Dette skjer fordi avfall fra døde dyr og planter samler seg på bunnen av innsjøen. Her oppe kan jeg se alt i dette økosystemet. Dette er et bjørketre, som er en viktig del av sekundærsusseksjonen her i Norge. Bjørketreet blir fort utkonkurrert av grantreet når det vokser seg høyt nok. Dette kommer av lysmangel på grunn av grantreet stjeler såpass mye lys. Når granskogen har tatt over, har vi nådd det vi kaller et klimakssamfunn. I dag har vi lært om susseksjonsprosessen. Susseksjonsprosessen går ut på konkurranse mellom artene, der de sterkere artene utkonkurrerer pionerartene. I dette tilfellet har vi da en innsjø som går til et myrområde, som går da til pionerarter som blåbær og bringebærbusker. Det går dermed videre til sekundærfasen med kratt og bjørketrær. Og til slutt så ender vi opp med de massive grantrærne. Takk for meg, ha det bra! Deretter vil krattsko og bjørketær dra over. Her. Bråttom jeg så! Faen! Ja. Veldig annerledes.